kan gjøre det. Ja, da har vi kommet til smia til Silvia. Ja. Det er ikke så mange biler som fer forbi her. Nei, ikke akkurat nå, men trygt å stå på det. Blir litt varmere og litt mer sommerlig, så kommer ja. De. Og det kjører veldig mange bobiler forbi, ja. For eksempel. Og du holdt til noen få kilometer utenfor Stokmarknes. Ja. Vi er vel en 12-13 kilometer fra sentrum. Ja, det har du Vilse også. Ja, Vilse har vi fått oss nå for et halvt år siden. Ja. Ja. Så har vi høns og hane og... Ja, så det går ikke an å bare kjøpe sølvsmykker. Det kommer ikke være egg hos deg også. Så. Ja, jeg har lille gutten min, han selger egg og... Du fortalte om ja. Porten her. Ja, her ser dere jo, det står Fagerheim, og det heter jo gården her. Ja. Og det er den gamle smeden som bodde her for lenge, lenge siden løp da. I smeden sier her på, som ja. Var i det gamle ja. Huset 1886. Ok. Ja. Og, så det er jo gammel sjarm over hele gården da. Ja. Pluss det stabburet da som er blitt flyttet hit ifra Storskjervøya da av, ja. Av eierne som kom etter han, smeden og ja. Politikeren og fiskeren og bonden som bodde ja. Her før da. Så var det jo en Ellingsen-familie som flyttet hit og tok med stabburet hit. Ja. Som er noe som gir da. Mm. Ja. Skal vi gå inn og kikke på deg i full fart? Ja. I dag har du gjester, for det er sånn lansering av kunstbrosjyret. Ja. Lansering av årets kunst i Vesterålen-brosjyret da. Ja, der har vi den. Og den har de valgt å gjøre her hos meg da, som jeg synes er veldig ja. Trivelig og det... Det er fint å bli sett litt. Ja. Det er ikke så stort her inne, men du har alt du trenger. Ja, jeg har alt du trenger, og jeg lager jo ikke så svære smykker. Så det er perfekt med en sånn liten krok med arbeidsbenk. Og jeg trenger mye, det er mye håndarbeid og håndverktøy jeg jobber med, så jeg trenger ikke så store plassen. Nei, og vi ser litt på hva det er du lager. Så her er jo litt av det jeg lager, og det er jo veldig mye av smykkene mine som er inspirert av sjøen som vi har rett her nede. Ja, ja. Så det er både skjell og kråkeboller, kariboller som mange kaller det, og bobbelurer. Her kan man, komme gode ideer også til egne ting, forslag. Ja. Du nevnte et for meg i sted at det var noen som hadde fått laget gifteringer hos deg. Ja, gifteringer har jeg laget, og også helt egne designer ting som folk kanskje bare har en liten kladd på, eller... Ja. Eller bare en idé i høvet da, som jeg prøver å lage for dem.